Brisk er et ledende og stort bakeri som holder til i Spjelkavika i Ålesund. Og det leverer til hele landet. Det spesielle med Brisk er at de kun lager glutenfritt. Nå skal vi besøke dem og se om de har noen spennende tips til oss. Jeg liker å si at vi produserer akkurat det samme som et vanlig bakeri. Den eneste skillnaden, våre produkt er glutenfri. Vi produserer knekkebrød, der er vi veldig store. Vi produserer pizzabotner, pølsebrød og vanlige brød. Ja, dere har hatt veldig stor suksess med knekkebrødene. Hvor langt er det de rekker knekkebrødene? Er det hele landet, eller er det Sunnmøre hvor det rekker? Nei, det rekker hele landet, og hvis vi vil det, kunne det rekt hele verden. Vi har hatt forespørsel fra New Zealand, fra Tyskland, fra Australia, fra USA. Ja. Men det er folk som har vært på ferie i Norge og smakt knekkebrødene og spurt om de får tak i det i heimlandet sitt. Så hvor lenge er det dere har holdt på med Brisk bakeri? De første pizzabotnene, de var laget i 2007. Da holdt jeg til i et annet lokal enn dette. Nå har vi samlet all produksjonen her for å kunne utnytte maskinene og bemanningen bedre. Hvordan har dere funnet ut av denne glutenfrie baksten? Ja, det når det gjelder knekkebrød nå, så registrerte jeg det at det var en trend at folk skulle ha heimelaget knekkebrød. Og så kom jeg over en oppskrift, og så hadde jeg et produkt som nesten har gått ut på dato. Så jeg tenkte, ok, jeg kan jo prøve å lure ned i det da, og se hvor det gir seg utslag. Og det ble en kjempesuksess, så nå bruker vi over 20 tonn av den ingrediensen per år. Dere lager jo en del brødbakst også. Hvordan får dere saftig brød, altså glutenfritt brød? Det er ikke alltid like lett. Nei, det er en utfordring. Og folk liker gjerne å sammenligne produkt med ordinære produkt. Og det blir vanskelig. Men vi har noen hemmelige ingredienser, så det er en fordel å bruke glutenfri. I tillegg så er det en sånn folk baker hjemme, så synes de ofte deigene er for løse, og det er det som er kluet her, da, kan du si. En glutenfri deig, hun må være så løse som mulig. Ja. For det er jo sånn at med vanlig deig så har du en viss konsistens, men med glutenfri så må du bruke veldig mye vatten. Er det sånn? Stemmer det. Dess løsere deig er, dess mer klisset du er, dess bedre blir sluttproduktet. Spar på vattnet når du produserer, og sløs med det etter du har laget produktet. Det er vel egentlig enkelt å si. I en mindre del av bakeriet finner vi et konditori der Katja er konditor. Jeg driver og lager marsipanfigurer, som er favoritt i juletiden. Vi bruker figurmarsipan, den som inneholder veldig høy prosent av mandel. Skikkelig godt. Jeg kan vise hvordan kan man lage appelsin uten forme, sånn at dere kan selv lage hjemme. Dere kan bruke helt vanlig, men farge etterpå. Dere må rulle en sånn fin kul. Ja. Jeg pleier å bruke sånn brett for å ha sånne fine fin mønster på. Sånn. Ja. Her er den. Sånn. Der har vi en stik. Og så en dråpe sjokolade. Her er min. Er det lett å få saftig glutenfri kake? Jo. Det egentlig anbefaler jeg til alle. Ikke bare til deg som er allergisk mot gluten. Våre glutenfrie bunene våre, de er skikkelig luftige. Ja. De trenger ikke du å dinke. Hva slags julebakst er det
dere lager her? Det vi kommer til å lage i år, det er at vi kommer til å lage kokosmakroner. Vi har cookie som er tilsett julekrydde, så det blir som pepparkake. Så har vi kranskakestengere, og så har vi sarabana, og så har vi sånn porsjonsstykke av suksesskake, som også er helt innenfor nå i disse koronatider. Du kan ta ett stykke, du slipper at det er mange som er fingret bort i kakespadene. Vi har det sånn nå at vi samarbeider med Eurospar, så våre produkt blir å få kjøpt der nede. I tillegg til, dette var konditor, en kake da kan du si. I tillegg så kommer vi til å lage julebrød. Ja, nå vet vi at det er veldig gode alternativ for glutenfrie folk. Det er fantastisk. Ja, så hvis du sliter med julebaksen i år, så tar vi gjerne julebaksen for deg. Og ellers så ønsker vi dere en god jul.